vi så at det var et spennende sammensatt program med, som kunne hjelpe oss til å oppdatere oss på ny kompetanse som vi har bruk for å kunne realisere den strategien vi har, hvor vi har fokusert veldig på digitalisering. Så var det her midt i blinken, egentlig. Slik som verden er i dag, da, så er alle bedrifter nødt til å endre seg kontinuerlig. Og da må vi fylle opp med kompetanse for å kunne være relevant og kunne levere den strategien som vi har. Så vi jobber med mange ting her, og innenfor smarthustjenester jobber vi. Vi digitaliserer alle prosessene våre. Vi tror at mye av verdiskapningen kommer til å være i tjenester helt tett på sluttkundene. Og derfor så passet det her innholdet i det programmet her da veldig godt for oss.